Visste du at blunkemuskelen er den raskeste muskelen i hele kroppen? Man kan faktisk blunke opp til 5 ganger i sekundet. Men å ødelegge brillene sine bør man ikke gjøre like ofte. 5 ganger i sekundet. Men for sikkerhets skyld så får alle som handler hos Interoptik 30% rabatt på brille nummer 2. Og brille nummer 2, det behøver ikke være en dårligere brille. Det kan godt være litt annerledes brille. Det kan være solbriller. Solbriller med styrke. Det kan være lesebriller. Databriller. Det kan være hornbriller. Progressive briller. Briller med doble glass og bakoverspent hane. Kom inn i butikken vår og se hva vi har. Der henger briller over hele veggen. Det er veldig få butikker og få rom i det hele tatt som har briller over hele veggen. Men det har Interoptik. For at noen ser på deg overalt, du ser sånn bilde som alltid virker som ser på deg hvor du er i rommet, kan du prøve å komme innom en butikk i Interoptik-kjeden. Med briller overalt. Men hvis du ikke øyner en mulighet for å komme innom for en titt, så kan du se det bare fra vinduet når du går forbi. Det er det beste rådet jeg kan gi hvis du ikke har tid til å komme innom. Men 30% rabatt på briller nummer 2.